Bienvenidos, señoras y señores. Velkommen til the podcast. Til... Jeg vet ikke hvordan man skal kalle det, da. Hvem i Konjo Cesar? Kaller vi det her. Ok, så Cesar vet ikke hva som kommer denne podcasten. Jeg skal få æren av å grille litt. Jeg vet jo litt om fortiden hans, og... De som kjenner Cesar, eller tror de kjenner Cesar, de tenker kanskje, hva I alle dager det signiserer han fyren her? Og det det jeg skal prøve å grave litt I dag, sånn at flere folk faktisk kan få en forståelse for det også. Du klar? Ja, det jeg klar. Ok. Vamos, mi amor. Så Hva du liker best med meg? Det skal ikke svære nå Så du kan få du kan spørre det på Ikke nå Kom an, kjelp deg Ok du klar? Veldig klar For hva som helst? For hva som helst. Hva tror du jeg kommer til å spørre deg om I dag? Jeg ble født klær. Ok, fordi jeg har tenkt å spørre deg om litt av da du ble født. Vær så god. Hvor klar var du? Jeg åpen som en bok. Du ble født åpen. mamma min ble åpen. Ok. Det var nok fra fødselen. Videre. Ok, du kommer fra Venezuela. Det stemmer det. Husker du mye fra Venezuela? Ja, det husker jo veldig mye da. Så jeg har jo flyttet jo når jeg var 19 år. Så det jo selvfølgelig det ganske mye mine derifra. Så... Det, jeg tror at I går hadde vi faktisk en podcast, eller forrige år, med en jente som hadde jobbet der jeg kommer fra 6 år. Og forteller hun faktisk at Mariara der jeg kommer fra ganske, ganske heftig da. Så det har gjort at hun har blitt tøffere. Og jeg føler jo det selv også. At jeg måtte ha blitt tøff. Skikkelig tøff. Ikke på den dårlige måten, fordi jeg har jo alltid vært på en måte veldig forsiktig med... Hvordan føler du at du har blitt tøffere? Hvordan føler du selve stedet på en måte har gjort deg tøffere på en måte? Tåler mer, kanskje. Tåler mer, I forhold til hva da? Tåler mer juling, for å si det sånn. mer juling? Ja, men på hvilken måte da? Hvilken type juling det du føler? Kanskje psykisk mest, egentlig. Ja. Så jeg vet ikke for meg eller for oss som kommer derifra, vi har ikke noen valg til å faktisk være sterk, psykisk sterk og fysisk sterk, og bare konfrontere alle situasjoner som der. Vi har ikke tid til å være deppa, vi har ikke tid til å være trist, vi har ikke tid til å være lei oss. Det heftig da, det vanskelig å være det, fordi du må alltid være du må være klar for alt Og så skikkelig Hva heter ordet som vi har der? Hustler Hustle. Ja, det ordentlig hustler så, Helt og slett for å bare overleve I seg selv Akkurat det så, Ja, det jo på en måte litt av det Jeg kommer fra da. Hvordan føler du at Si I forhold til, fordi det her har vi snakket litt om tidligere også. I forhold til det med at det eneste valget dere hadde, eller det eneste valget du hadde, for å ikke dra alle under en kam, var å ta sjanser, var å være tøff. Hvordan føler du det har påvirket deg I senere tid? Hva tenker du? Å ta sjanser? Si I Venezuela. Mariara. Det å vokse opp der, det var tøft. Så du måtte bli tøffere, på en måte.
Det stemmer det. Hvordan føler du det har påvirket deg senere årene? Fordi nå har du bodd 13 år I Norge, hvor man basically får silkeputter under armene. Hvordan føler du du forskjellig fra vanlig nordmann I gata? For det først, jeg elsker Norge og elsker norske vennene mine. Og det jeg skal si ikke på en måte noe som relatert for en eller andre. Men det mest kultur, forskjell med kultur. Så når jeg snakker om at jeg blitt tøffere, eller jeg tøffere faktisk enn kanskje vanlig menneske generelt, ikke I Norge bare, men generelt, det at fordi vi har jo på en måte gått gjennom forskjellige ting. For eksempel, vi startet jo I var jo 5 år, og broren min 4 år, og pappa min ble drept I Venezuela. Og for oss og hele familien, pappa min var en engel. Mm. Og ikke bare for oss, men for mange av familiene våre. Så når historien min startet der, med en så vondt og vanskelig situasjon for mammaen min. Mammaen min var veldig sterk I forhold til at hun på en måte komprimerte alt følelse der. Sterk. Mm. Hun måtte være sterk. Men jeg tror det også I forhold til, fordi der har vi ganske forskjellige synspunkter også på det å være sterk. Fordi en ting å være sterk med å på en måte ha et sterkt skall. Fordi du kan lukke deg selv inne, og ja, det kan du si at sterk på en måte, at du sitter ikke og gråter. Men samtidig, jeg vil jo heller på en måte påstå at man sterk hvis man tør å kjenne på følelsene sine. Det å på en måte lukke følelsene vekk, vil jeg se på som ikke sterk. For meg vil det være den letteste utveien, og på en måte bare gjemme ting som vondt unna, og fortsette å gå og gå og gå og gå og gå, helt til man på en måte blir avskjært da, nærmest, fordi du skjærer av de toppene, du skjærer av de emosjonene. Så ja, hun var sterk I den forbindelse at altså, hun klarte jo å oppdra dere, gjorde alle de tingene der, men hvilke type sår det har gitt deg da, videre I livet for eksempel? Når jeg I forhold til den type styrken som du har med deg. Når jeg kommenterte og sier at vi var sterk og hele pakken, det fordi vi har ikke noe valg. Vi hadde ikke noe valg til å være sterk. Vi kan ikke bare sitte og gråte fordi pappaen min har blitt drept og sånne ting. Og mammaen min hadde ikke tid til det. Mm-hmm. Og hun måtte bare presse den inn og bare være sterk for oss. Mm-hmm. Men å være sterk for oss var veldig hardt, fordi vi fikk det på en måte på en dårlig måte. Mm. Jeg skal ikke domme henne I dag, fordi hun gjorde det beste hun kunne. Mm. Og det det vi har snakket om før. Men jeg har utviklet meg veldig mye som person, og hvordan jeg gjør ting, og alt som mulig om det der, og det temaet der. Mm. Og jeg har ikke en bra forhold med mammaen min. Men I dag, jeg 33 år, og I dag tenker jeg fortsatt at jeg vil fikse det, jeg vil gjøre noe bedre. I forhold til å ha en veldig fin relasjon med henne. Det jo litt vanskelig, fordi ja, det har ikke vært et forhold mellom oss, rett og slett. Hun har vært I sine greier, og vi har jo på en måte vært litt sånn alene. Ikke en som fant det heldigvis. Heldigvis hadde vi familie og bestemor som alltid sier at hun lærte meg å elske. Hun lærte meg betydning for kjærlighet. Mm. Og den andre siden var det motsatt. Mm. Ikke kjærlighet I det hele tatt, men å være sterk. Men å være sterk for en herreste måte. Så å være hard, egentlig. Ja, jeg kaller det for å være sterk, fordi jeg har jo vi har jo to forskjellige perspektiver I livet der, og alt relativt. Mm. Så hvis du ikke sterk,
du klarer ingenting der. Det jo vanskelig, fordi igjen, du kan ikke ta det I 10 dager, fordi du har vondt I negler, du deppet, du kan ikke ta det tid for det. Det går ikke. Nei. Og du må jo likevel ut og jobbe, du må likevel ut og skaffe deg penger for å kjøpe mat. Og, og situasjonen I dag, herregud, det en helvete, men heldigvis på en måte vi alltid fikk jo på en måte det, de basiske tingene som mat og fot og sånne ting. Og klær og heldigvis og hos og hele pakken. Men likevel, det var jo litt... Vi var jo på en måte litt alene, broren min og jeg. Han fikk det vanskeligere enn meg. Og vi har jo på en måte to perspektiver av livet. Jeg så jo alltid det på en positiv måte. Og så, veldig forskjellig måte å håndtere ja, det på. Akkurat det. Så det som jeg tok det positivt og bare komprimerte det negative I meg. Og til slutt, for 2-3 år siden, på en måte klarte jeg å åpne det der og bare ta den ut og ta ut faktisk alt som var. Hvordan føltes det? Herregud, jeg følte at jeg hadde fjernet bort en lastebil full av masse metal og så det føltes veldig bra. Jeg aldri har grøttet så mye som den tiden der og det var de droppene var varm, ekstrem varm og følte at jeg klarte å slippe og den dagen jeg følte jeg klarte å slippe jeg ventet å utvikle meg mye mer fordi jeg klarte å slippe og klarte på en måte å tenke litt mer annerledes og være litt mer den personen som jeg skulle være rett og slett det der tror jeg veldig mye å si generelt også, at hvis du på en måte holder veldig mye inne, hvis du holder på det som på en måte... Jeg vil jo si det at I livet, så hver gang det skjer noe veldig negativt, hver gang du blir utsatt for mye smerte eller noe sånt, så vil du komme til et nytt veiskille. Og der kan du velge litt sånn som du ser med deg og broren din, at dere har valgt to forskjellige veier. Enten så kan du velge å la den vonde hendelsen trykke deg ned, at du kanskje blir deprimert, at du får det vondere med deg selv og alt sånt, eller så kan du velge å la det gjøre deg sterkere. Og da på en måte som vil gjøre at du utvikler deg, og så videre, og så videre. Men det mange kanskje ikke tenker da, fordi du ses jo på som en veldig positiv person, og du sier det selv også, du veldig positiv. De fleste, og egentlig sikkert de fleste som kjenner deg også, kjenner jo kanskje ikke helt til historien din. Sånn som det du nettopp sa med, jeg vet ikke om dere fikk det med dere ordentlig selv en gang, men du var 4-5 år, faren din ble drept. I bil, ja. Du kan fortelle det etterpå, men det jo ikke alt heller. Du kan jo gjerne fortelle resten også av denne historien her, fordi det ganske stort og ganske viktig, og det at du veldig glad I å fortelle om deg selv, men det her faktisk historier som du ikke har fortalt så åpent til så mange da. Men som jeg I hvert fall ser på som kanskje en av de viktigste og største tingene. Ja, det... Jeg tror jeg kan jo si at historien min startet jo etter pappa min ble drept, rett og slett. Før det husker jeg veldig lite av han. Det jeg husker, en ting jeg husker veldig godt, det litt sånn... Når jeg spurte om han kan få litt penger og sånn, så han tullet litt med det og sa Nei, hvis jeg kommer inn med Hanna inn I lomma, så kommer monster og spiser Hanna mine. For han skulle ikke gi meg penger, så han tullet med meg. Og så, og så kjøpte han meg en Niko, en bil med fjernkontroll, og så kastet jeg det på trappa, og han var sur på meg.
Og slå meg. Der er veldig, der er veldig at de slår barna, så det. Det er litt sånn da. Ja, men men husker du når du fortalte meg her om dagen også, når, hvordan du faktisk fikk vite det at han var blitt drept? Og hva var det som skjedde med deg I perioden etterpå? Hva har skjedd? Det... Si bare år etter, for eksempel. Ja, jeg husker jo på en måte han, når han ble drept, så han var bare borte og borte og borte, og så ser jeg at det masse folk var hjemme hos bestemor, og hos det var veldig fullt, men jeg forstod ingenting, og mamma min bare stod der og snakket ikke med noen, bare var borte. Men borte, hun snakket ikke med noen. Og så bestemor kom og sa at at pappa min skulle hvordan kan jeg si det? Han ikke kom hjem på en stund. Fordi han var Han har tatt på en måte en landreise, så da han skulle ikke komme tilbake. Mm-hmm. Og så... Ja, det... så vi måtte på en måte gå forbi det der, og så det var veldig vanskelig, fordi... Fordi hele familien mistet jo en veldig, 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 veldig betingende menneske, og det var han. Mm. Og ikke bare familie, han var veldig, det var masse folk som var veldig glad I han. Akkurat der jeg kommer fra. Og det var fordi han, bilen han skulle bli stjålet, han ble nervøs, og så bare gasset på. Og så skutt han. Det var en som hadde pistol, og så bare drepte han. Og... Så det var sånn som faktisk skjedde der, at du liksom... Ja, du kjører rundt selv, og... Han og Fredrikken bare, på en måte, og at det kan ende på den måten der. Ja. Mm. Så det... Greia han kunne... Han kunne leve I dag, men der vi kom fra... Det var, legene hadde ikke noe, fordi ambulanse var I streik. Sånn, og det var ingen som kunne kjøre han en plass, og du kunne ikke kjøre han en plass, og vi måtte bare se på at han skulle bare dø foran oss. Mm. Eller tanta mi faktisk fortalte det til meg for noen år siden. Mm. Og det var... Wow. Det var heftig, fordi hun fortalte jo på en måte hvordan det ble det. De måtte bare vente at han skulle dø. De skulle ikke gjøre noe, fordi de hadde ingen sjanse til å ta med han en plass. Så... Både... Ambulans og sykehus og... Og situasjonen, den dårlige situasjonen som vi lever I Venezuela, vi lever fortsatt I det. Det heftig da. Så... Ja, det... Men... For å... bryte deg enda mer, holdt jeg på å si. Når vi først I gang med. Fordi... Det som skjedde der også I årene etterpå... Så fikk jo moren din seg. En ny ektemann. Og dere var jo ikke akkurat så gode venner til å begynne med. Men vil du fortelle litt om historien her også? Ja. Ja, det var litt sånn... Hvordan kan du si det? Det har alltid vært en dårlig, dårlig forhold med han. Og mammaen min var ikke så kjærlig heller. Så vi var jo på en måte, hun måtte passe på oss, og det var det eneste på en måte som hun visste da. Og det ikke noe mer enn det. Og så har jeg fått en ny mann og hele pakken, og han var aldri hyggelig mot oss.
Og aldri vise kjærlighet, aldri en klem, aldri noe. Ikke mamma min heller. Begge to var veldig sånn stein. Broren min veldig sånn I dag. Og søsteren min. Men jeg ville ikke være sånn. Jeg likte jo mest den siden av bestemor som... Var kjærlig, ja. Var kjærlig, ja. Mm-hmm. Så... Men jeg alltid hadde lyst som lite barn å vise frem han at jeg var verdt til å... Verdt å elske. Akkurat det. Mm. Men det skjedde ikke frem til på en måte... Han ble siste året jeg flyttet, før jeg flyttet fra Venezuela. Jeg ventet å henge veldig mye med han, fordi han sluttet jo med mamma, og så vi ble jo venner da. Den lille perioden. Men greia han var I en dårlig situasjon der, og... Han var litt... Ja. Jeg vil si. Ja, ja. Han var litt sånn... jeg vet ikke hvordan han sier. Ja, ikke bad boy, men var I dårlig business, rett og slett. Fordi bad boy var ikke. Han var veldig redd. Virkelig. Tinglet bad boy. Veldig. Og... Greia var vi fikk jo en veldig fin connection på slutten siste året. Mm. Og det var akkurat det jeg ville da. Så han følte seg veldig alene fordi han kunne ikke gå ut fordi han skulle bli drept. Mm. Så jeg snakket veldig med han og sa til han at, at han måtte passe på han selv fordi jeg ville ikke at det skulle skje akkurat det samme til søsteren min. Fordi det det er pappa til søsteren min. Og han var jo bare sliten til å gjemme seg. Mm. Det skjønner jo veldig godt. Mennesker ikke... Mm. Noen skal ikke gjemme seg, men han måtte det. Mm. Og egentlig det var en veldig, veldig kjipt historie. Egentlig det der, men jeg kommer ikke til det dype da. Fordi det jo... Det var en misforståelse. Mm. At det var noen som drepte andre, og... De personene trodde det var stefaren min, men stefaren min var ikke der. Mm. Og så de sa det var stefaren min og bla bla bla, og var det et år sånn fram og tilbake. Og, mm. og de ville drepe stefaren min, fordi de trodde det var stefaren min. Men stefaren min en killing, rett og slett. Var en killing. Mm. Så han var veldig redd for sånne ting. Så... Ja, så det var veldig vondt, fordi... Jeg klarte på en måte å få det til at vi kunne på en måte ha et forhold. Og så flyttet jeg til Gran Canaria. Han var ekstrem imot det der. Og det var akkurat året før krisen startet I Europa og hele pakken og sånn. Og så sa jeg, men det går bra, jeg skal jo flytte. Fordi jeg trenger bare en mulighet. De har jo krise, jeg har ikke noe, så det går bra. Det jo vær verre enn det, så det... Og så jeg dro, jeg spilte ingen rolle hva han tenkte, og hva mamma min tenkte. Jeg dro bare fordi, for det første, vi hadde en veldig dårlig situasjon I Venezuela. Og skjønte jeg faktisk at jeg trengte ikke være politiker for å forstå. Faktisk at... Hvilken retning det skulle da? Akkurat det. Hva var det som gjorde til slutt da du faktisk reiste? Hva var det som liksom gjorde at, ok, det nå. Nå drar jeg. Fordi du dro bare helt alene. Ja, jeg dro jo med søskenbarnet mitt og en venninne og dame av familien. Egentlig... Jeg hadde jo veldig lyst til å flytte fra første dag jeg så han militær presidenten vi hadde akkurat den tiden der kom til makten. Jeg skjønte jo det med en gang. Som sagt, jeg trenger ikke å være historiske politiker for å forstå situasjonen og hvor skulle vi være. Og jeg skjønte jo det. Jeg skjønte jo faktisk generelt sett Venezuela var verre og verre. Og for det første, jeg mistet jo pappaen min når jeg var 5 år. Så bare derifra jo på en måte, jeg veldig lyst til å komme meg ut herifra. Så aldri følte meg komfortabel med stedet der. Jeg aldri følte meg hjem der. Jeg har jo mitt hjem og sånne ting, men jeg følte ikke det sånn. Så
Jeg bestemte jo meg, jeg hadde jo en jobb der, og så jobbet jeg 9 måneder, og så fikk jeg ikke mer kontrakt, og så sa jeg, ok, jeg tar sjansen. Dagen etterpå fikk jeg, fordi vi, du får jo pengene når du slutter, da får du på en måte samle alle pengene. Slutsum, liksom. Ja, og så fikk jeg det, en uke etter kontrakten var ferdig, og dagen etterpå kjøpte jeg billetene til Gran Canaria, til tante mi. For tanten din bodde i Gran Canaria? Tanten min bodde i Gran Canaria. Jeg sa ikke det til mammaen min. Jeg sa ikke det til noen. Jeg var 19 år. Mm. Og så husker jeg faktisk at hvis jeg skulle kjøpe, jeg måtte kjøpe en billett, en... Nei, en... hva heter det? En lapp, 500 euro lapp. Jeg fikk en sånn. Og så jeg leverte så mye penger. Husker jeg. Og så fikk jeg en liten lapp. Herregud, er det sant? Ja, så, og så det som var, jeg bare tok sjansen. Jeg var jo 19 år, tok sjansen, dro til Gran Canaria. Og så først var det litt sånn ingen jobb, og så var det ulovlig. Og så tok jeg sjansen og spurte om jobb, og så fikk jeg jobb, og så folk likte. Så du har levd litt samme historien her tidligere, og som andre ord. Det er en gjenganger det her. Ikke sant? Så. Det stemmer, det stemmer. Her er det litt sånn masse folk som gjør det, men jeg er jo ferdig med det. Ja. Jeg er jo ferdig. Så. Nei, men det å faktisk ta sjansen, man hører jo det fra historien din også. Og det, jeg vet ikke om folk fikk det helt med seg, men at du på en måte, eller... Har du ikke kommet dit helt ennå med det med siste kapittel med han? Ah, nei, det må jeg. Ja. Og så, når jeg flyttet til Gran Canaria, måned etterpå, stefaren min ble drept også. Og så, jeg hadde faktisk ikke fått så mye vondt enn når han ble drept. Fordi... Det var det vondeste som hadde skjedd. Det var virkelig det vondeste som hadde skjedd. Fordi jeg følte jo på en måte etter så mange år, følte jeg faktisk at vi hadde jo på en måte kjærlighet for hverandre. Mm. Ordentlig kjærlighet. Så jeg husker jo den dagen jeg var på Gran Canaria og ventet og gråte veldig mye. Jeg husker det var... Jeg aldri følte meg sånn. Og så det var litt sånn vondt i brystet og... Det var heftig da. Det var... Jeg vet ikke hvordan kan jeg forklare det, men det er noe som du kan ikke forklare. Det er når du føler det. Fordi når jeg var 5 år, jeg følte ikke det, fordi jeg skjønte ingenting. Mm. Når pappa min ble drept. Men stefaren min, og jeg klarte faktisk å ha en connection med han til slutt. Tror du også kanskje du fikk med deg en del av det fra det som du kanskje ikke fikk utløp for med barnet henne? Jeg tror virkelig nok at det var jo følte gjennom det her, akkurat det. At jeg tok med meg det som var å på en måte... Jeg klarte, jeg tenkte jo på at jeg følte du, at jeg mistet jo pappaen min. Og det var jo litt det, på en måte. Igjen. Så det er jo litt vanskelig på en måte å... For min del, jeg måtte bare velge å være sterk. Og sterk for min del er bare å ta de vanskelige følelser og pakkene inn og bare fortsette med livet, fordi jeg hadde ikke noe valg. Jeg hadde ikke sjanse til å bare sitte på sofa og være trist og lei meg, fordi det var ikke sjanse. Så... Ja, det... Jeg tenker nok, igjen, altså man er jo forskjellig, og alle dealer jo med sorg på forskjellige måter. Man kan jo ikke ta, eller man kan ikke si at noen ting er rett og galt, eller sånne ting der da. Jeg personlig er veldig for det å på en måte deale med følelsene sine. Jeg mener ikke sånn at man skal skylle på depresjon, eller... gi ekstremt mye tid til det, på en måte. Men jeg tror også veldig at ved å dytte det vekk, så
bare legger man lock på noe, men det å faktisk åpne opp det locket og deale med det, men deale med det på en konstruktiv måte som gjør at du kommer deg gjennom det. Ikke bare at du skal bade I det og la deg drukne, på en måte, men faktisk klare å jobbe med det. Sånn som du sa at du gjorde for 4 års tid siden. Da. Det tror jeg noe av det som kanskje utgjør den forskjellen da, til slutt. Men følte du selv at du, fordi du sa det at det føltes som en lastebil med metall, ble fjernet fra deg. Men hvordan følte du at du utviklet deg på en måte etterpå? I forhold til hvordan du var før med mindset og sånt? Egentlig mindset. Jeg tror virkelig nok at jeg ville ikke endre noe av alt som har skjedd. Pappaen min ble drept for en grunn. Og det ganske kjipt kanskje her å høre, men han ble drept fordi jeg skulle ikke være der. Det en grunn til at vi sitter her I dag og lager podcast og snakker om dette her. Og alt handler om, alt henger sammen. Og det en ting vi har lært selv sammen. Alt, absolutt alt henger sammen. Hvis det hadde ikke vært for det, det hadde ikke skjedd en annen ting og så videre. Vi hadde ikke vært på Gran Canaria, jeg hadde ikke vært i Norge. Jeg hadde ikke hatt 2 barn I Norge som jeg elsker begge to. Jeg hadde ikke vært sammen med deg I dag. Så det handler jo veldig mye om ting skjer for en grunn. Så jeg har en følelse på at det noe stort der som der som venter for meg I forhold til hva heter det, som propose, som purpose, ja, akkurat. Det en stor grunn der som venter. Og jeg leter etter det, jeg vet ikke hva det men jeg prøver å finne ut av faktisk litt denne grunnen, den store grunnen I mitt liv som gjør at ok, dette det jeg skal gjøre. Så jeg har ikke klart å finne det I Norge. Jeg elsker jo Norge. Jeg elsker jo virkelig på en måte den kultur og hvordan de kanskje ikke 100%, men hvordan de behandler faktisk følelse for barna. De starter jo veldig tidlig med å sette akkurat det, og det veldig viktig. Det synes jeg veldig viktig, emosjonell intelligent. Og vi som latino lærer om sånn. Og jeg virkelig, virkelig har veldig lyst til å kunne snakke om det akkurat den tema der, fordi det veldig heftig da. Vi som menn I Latinamerika kan ikke snakke om følelser fordi, herregud, du homse. Det ikke det. Ikke det hele tatt. Vi kan jo snakke om følelser, vi kan snakke om faktisk at vi også det vanskelig. Men vi må holde kjeft og vi må bare være sterk. Men det skjer også I Norge. Det skjer veldig mye I Norge, og menn kan ikke gråte, menn kan ikke klage, menn kan ikke, du skjønner. Og jo, damen litt også, jeg vet ikke, det jo litt annerledes da, fordi dere jo mer åpne og sånn. Og har flere, ja. Ofte det jo gjerne menn som sliter mest med depresjon og sånne ting, men nettopp mest sannsynlig på grunn av akkurat det. Akkurat. Jenter har liksom en hel gjeng rundt seg da. Jenter har ikke noen problemer med at andre jenter har det vondt. Man kan snakke om følelser, man kan snakke om at man lei seg, kjærlighetssorg, alle de tingene der. Mens for menn, hvis du har kjærlighetssorg og så prøver du å snakke om det, så bare, kom igjen da, du bare å dra på byen og finne noen nye, liksom. Og så det eneste beskjeden og eneste måten å deale med det. Og så sitter man der da, på hver sin kant og har det vondt, egentlig. Og kanskje bare får mer og mer vondt fra de valgene man kanskje tar på grunn av det der også. Ja, det stemmer det veldig godt, ja. Det jo på en måte litt lettere for oss å gå over de dårlige følelser, sånn som du sier. Men ja, som sagt, jeg har jo på en måte ventet å gå til terapi selv. Først var det parterapi. Så tok de noen dårlige tema der og bare klikket, og så da var det ferdig. Da var det virkelig ferdig. Men ferdig med hva da? Ferdig med forholdet. Parterapi funket veldig dårlig, egentlig.
Men det funket bra for ditt parforhold til deg selv, og du ble bedre bevisst på deg selv og hvem du i hvert fall. Det jo der den terapidelen faktisk hjelper da. Og det som kan være litt spennende med å, bare sånn som at vi snakker på podcast også, at du gråter ikke ofte, men du har faktisk grått her sammen med meg i dag, og sammen med alle som sitter her og ser på idelegg. Det angrer du da? Nei, jeg vet ikke hva skal jeg si. Jeg vet ikke om jeg kan si jeg følger med nakken og bla bla bla, sånn. Det jo litt sånn, det jo mine følelser nå. Mm. Og mine at du følelser nakken? Mine følelser bare følelser. Det nettopp det. Som også kan få litt plass. 100%. Så da, nå kan jeg bare snakke om det og si det. Mm. Men før var det litt sånn, herregud, du gråter, kom igjen. Tror du det noe med terapien å gjøre? Ja, selvfølgelig. At du faktisk tror, eller jeg kjenner at du klarer det. Ja, 100%. Så det ikke noe, det ikke noe jeg gjemmer da. Jeg anbefaler virkelig til min også parforhold, også de som i dårlig forhold nå, egentlig å dra til terapi, fordi det jo masse grunner som vi har fra 40-a, som også påvirker veldig mye i dag. Så hvis vi snakker ikke om det, hvis vi klarer ikke på en måte å sette navn til følelse, hvis vi... Absolutt. Hvorfor reagerer vi sånn som vi reagerer? Jeg reagerer fortsatt på ting mot deg, og noen ganger det litt sånn... Ok, jeg skjønner hvorfor det. Så tenker jeg faktisk, det første som dukker opp mamma min. Og hvordan ble jeg på en måte... Behandlet og hele pakken. Og det jo veldig, veldig slipt som jeg vil, ønsker virkelig ikke å reagere sånn. Så, men det jo en prosess da, rett og slett. Ja. Det jo det med alt. At man... Ja. Alle har sin spøkelse, for å si det sånn. Mm. Og man blir jo formet, og det jo nettopp det som litt av poenget også, at alle formes jo av fortiden sin. Mm. De fleste, sånn jeg ser det i hvert fall, av inspirerende mennesker, de som jeg selv personlig i hvert fall ser på som inspirerende, jo gjerne de som har gått gjennom flest vanskelige ting. Mm. Og ofte så hører jeg jo fra folk at «Åh, ja, men herregud, du jo så glad, jeg trodde du bare hadde et perfekt liv». Liksom. Også, mens jeg tenker jo helt motsatt. Hvis jeg møter noen som skikkelig, skikkelig sprudlende og har alt på stell, kan man si, så tenker jeg umiddelbart at shit, jeg lurer på hva den personen her har gått gjennom. Fordi dønn seriøst så tror jeg det veldig vanskelig hvis du har levd et såkalt flatt liv å være helt på topp av de lykkebanene der. Det blir jo litt sånn som å gå på antidepressiva på en måte, at du blir mer av flatet da. Mm. Kanskje du ikke går helt ned i bølgedalen og at du skikkelig deppa, men du blir ikke skikkelig lykkelig heller. Mm. Det å faktisk ha muligheten til å oppleve alle sidene av det spektret der. Jeg tror at for å virkelig oppleve det her, så må det ha vært så dypt nede også. Ja, det stemmer det. Så det jo... Det reflekteres jo ganske heftig i takknemligheten som du føler og viser hele tiden. Der jo du en stor inspirasjon for meg. Det kanskje den essensen jeg liker best hos deg. Det at du, ja, du gjør det når vi spiser, som bra. Jeg personlig ikke like interessert i mat på en måte, like mye takknemlighet rundt det. Du får være det når du blir veldig sulten, veldig, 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 veldig sulten. Det nettopp det. Den dagen skal du lære det. Og der kommer jo historien din inn rundt det, ikke sant? Men der jeg ser kanskje aller, aller, aller mest sånn inspirasjon, eller der jeg inspireres mest av deg, det når vi skal sove. Og det husker jeg fra før vi ble sammen også, på en måte, at hver eneste kveld når vi skulle legge oss, så du ikke kristen egentlig, eller noen religiøs på en måte, men du takker Gud hver eneste kveld for jeg vet ikke hva, men du takker alltid. Jeg kan fortelle hvis du vil. Veldig gjerne. Ja, jeg alltid på en måte takker Gud for
faktiskt så att vi har varit 100%. Vi har ju varit komplett. Så hela kroppen har fungerat jättebra och inte sjuk och hade fått onklimatet över tre gånger I dagen och vi har klart att gå till jobben, vi har klart att på måte att ha allt på ställ och vi sover under taket. Mm. Och allt det där är det där är vanligt. Mm. Men för mig är inte det. För mig är extremt bra. Mm. För vi är heldiga. Ja. Vi är heldiga för att vi får mat, vi är heldiga för att vi får energi för vi har fått mat. Så allt hänger samman. Så vi är heldiga för vi har fått mat och vi har fått energi och vi har fått väldigt mycket bra psyke. För allt hänger samman igen. Nu känner så bara med att vi har möjligheten till att gå på jobb och göra jobben bra och de från jobben din faktiskt är förnöjda med dig och vill önska dig där som jag har upplevt de sista åren jag har varit I Oslo I Norge. Så det är väldigt fint. Jag alltid har haft lust till att ha min egen bedrift så men jag är väldigt glad för att jag har jobbat bra och så. Det må jag bara säga. Si. Och så ja. Så det är jag väldigt glad för och väldigt tacksamlig för faktiskt att jag har fått väldigt fina möjligheter och väldigt fina kollegor där I Oslo faktiskt. Mm. Den sista på något jobben jag har haft det är Buddy Bike och så det är jag väldigt glad för de folk där verkligen. För de har ju varit väldigt hyggliga mot mig. Ja, de älskar dem. Ja, jag älskar dem också. jag hoppar de ser det där så. Och ja, från han chefen min som också har faktiskt borsdag samma dag som mig. Det var helt otroligt som mig. Det var helt otroligt att veta det. Så Christian och Chris och alla de där var jag var väldigt väldigt tacksamlig för det. Mm. Så om det är det jag också syns är så fint med dig på något sätt för du visar så mycket tacksamhet till de som hjälper dig inkluderat kroppen din som hjälper dig varje dag och ja den evnen du har till att visa tacksamhet är så otroligt fin och också den evnen du har till att kunna sova selv om det litt irriterende for den som skal I teorien sove ved siden av deg, som ikke må sove. Men det å på en måte få sove da, med en gang, jeg tror det handler veldig mye om den takknemligheten som du utstråler hver kveld før du legger deg også. Ja. At du legger deg med et fullt hjerte da, rett og slett. Jeg tror det Ja, du har ganska många nycklar där tror jag som många skulle tänkt sig ha fått. Men det är en ting som jag må egentligen kommentera och det är ju på måte att jag har fått med mig den bästa coach. Ja, altså. Jag må ju ärligt innrömma att du har helt rätt. Ja, och det må jag bara säga si. Egentligen vi ville känt med varandra för att jag var bitteligt tjock. Det ska jag säga si, och snacka väldigt öppen för att jag är inte från Norge, även om jag är från Norge. Och jag följer inte med den vad heter det janteloven, är det inte det? Jag vet inte vad heter det. Var efter min standard inte väldigt attraktiv. Väldigt Veldig mildt. Det må jeg bare være ærlig å innrømme. Det var ikke noe kjærlighet ved første blikk, nei. Ja, men det var en ting som var veldig viktig. Selv om jeg var litt tjukk, jeg var ekstremt glad I meg. Mm-hmm. Likevel. Det det ingen som tviler på et sekund. Jeg tror aldri har møtt et menneske som mer glad I seg selv enn det du Mm-mm. Men det är ju väldigt viktigt för min del jag tänker på allt startar för hur mycket kärlek du levererar till dig själv. Mm-hmm. Så hvis du klär det så mycket kärlek, äkta latinokärlek. Egentligen jag har fått med mig en tydlig besked av dottern min om det är grejt. Det är grejt att du är latino men inte var för latino så okej, okay, jag måste fixa det här. Ja, du kan du har fortsatt tre Nej då.
Ja. Det var det. Så det Men nå sitter vi faktisk I USA I Orlando I Lake Nona efter 13 år I Norge. Så mitt liv har varit här och så har fått med två barn och en massa kunskap har lärt norsk, har lärt lite engelska, har lärt att fixa stora maskiner, har lärt att och starta med video, du gav mig drönare så starta och fly drönare och fixa du mig lite och så. Ja, jag fick ju med mig 10 kilo nej. Kanske jag också. Egentligen vi får fixa maskiner. Vi får inte låta till att se si det egentligen. Nej, så censur på det där. Men du klarte fixa lite av det som var på något sätt dåligt av mig. Så fick jag med mig faktiskt kämpe bra hälsa och fortsatt idag följer jag att även om jag tränar inte så mycket men det fortsatt fortsätter med produkterna och nu snackar vi faktiskt om Herbalife och det måste vara öppen för det för det är ju det är inte som att ja mirakel och nej det är ju mest konstant hvordan man bruker det der. Og vi har jo brukt det siden jeg ble kjent med deg, og jeg faktisk visste det fra før. Fordi jeg selv var distributor I Venezuela når jeg var 17 år. Vet du hvorfor? Fordi lille Cesar-gutten I Venezuela kunne ingenting annet enn å ta sjanser. Og han så at Herbalife var en sjanse I Venezuela. Han hoppet på. Og så glemte han det fordi han rodde Gran Canaria, fordi da var det en annen sjanse. Akkurat, det veldig sant. Men sjansen var der fortsatt for meg. Ja, Noen den kom tilbake igjen, den hjemsøkte deg. Og du fikk prinsessen og hele kongeriket på kjøp. Ja, jeg lurte coachen. Kongen, ja. Sant. Absolut ja. Men grejen är det är det jag vill fortelle lite och så där för allt hänger samman, inte sant? Och så när jag startade ju faktiskt när du väntade och coachade mig och sånt ting för mig var det väldigt viktigt för det jag klarte inte gång att springa en kilometer till jobben min eventuellt jag skulle då jag husker jag skulle då den dagen där herregud och där skönte jag det var ille. Och så startade jag faktiskt att spise bättre och vänta faktiskt att ta produkterna som är Herbalife och så jag följde faktiskt att det hade rensat hela mitt system. Och det vet ju på samma måte som nu har du fixat maskiner, du har lärt alltså lilla uppsummeringen den där. Det hänger ju ganska mycket samman med allt det där att det å bedre seg, det å ta sjansene, forbedre seg hele tiden, lære noe nytt hele tiden, utvikle seg, det jo en rød tråd som har gått igjennom hele livet ditt her. Det på en måte, ja, du tar det du får, du tar de dårlige tingene, de dårlige opplevelsene, alt det du møter, tar du, bruker det, og setter det inn I utviklingsdatabasen din og går videre. Det stemmer det. Så det jo, jeg håper virkelig at det, hvordan jeg gjør ting I forhold til mitt liv, at påvirker barna mine. Så når jeg treffer jo barna mine ganske lite da, men de små dagene, eller de dagene jeg der for dem, de ser jo veldig mye mig. Tänk på jag har en YouTube-kanal och de ser ju videorna. Det är dina största fan. De är begge två de största fan och det är ju väldigt fint. Och heldigvis jag kan se si, idag jag aldrig har visat fram något dåligt I min perspektiv då så det är ju lite annorlunda där I alles tankes men ja det får vara sånt. Alltså ja det ja och var för min del och var och ha en väldigt bra hälsa betyder att du kan ha en väldigt väldigt bra levestandard och så hode det är väldigt viktigt det är väldigt väldigt viktig kapaciteten du har I hode för att tåla vardagen din för att tåla faktiskt ting som är vanskelig för att
tåle hverdagen som kan være vanskelig hvis du har to barn og jobben og hele pakken. Det heftig da. Det heftig. Det husker jeg faktisk at var en av de tingene du nevnte først og fremst etter at du begynte med Herbalife og at jeg fikk æren av å være coachen din. Så husker jeg at en av de tingene du nevnte til meg også var det med mentale kapasiteten din, at du hadde mer plass, holdt på å si. Du hadde mer å gå på. Du klarte å yte bedre. Altså de tingene her da, som man gjerne ikke tenker over at kommer med å spise bedre. De fleste tenker jo på kiloene dine, på en måte. Ja, det er det de fleste har kommentert. Men de har også kommentert utstrålingen din, som har blitt bedre. Og utstråling, ja, det kan komme fra at du har gått ned i kilo, fettprosent, alt sånt der. Og at du har fått litt skjegg. Men den utstrålingen kommer jo fra øynene. Og øynene reflekterer sjelen din. Ja. Nå blir jeg veldig dyp, men det er jo basically det. Og sjelen din, det handler ganske mye om den kapasiteten. Og kapasitet for kjærlighet, kapasitet for selvkjærlighet, kapasitet for å lære mer. Mm. Og bli en enda bedre utgave av den. Av meg selv, ja. Mm. Det stemmer det, så det... Jeg har jo veldig lyst til å på en måte kunne skinne det ut til alle andre. Jeg kommer nok til å lære det på en ordentlig måte for å vise det til alle sammen og håper virkelig det kan få virke andres liv. Fordi jeg har jo mistet et par venner som har det på en måte dessverre tatt. Hvordan kan jeg si det? Tatt livet sitt. Og jeg følte jo, hvis jeg hadde faktisk fått med meg det, og kunne faktisk være litt mer kjærlig. Egentlig, jeg er jo veldig kjærlig. Jeg husker jeg var jo veldig kjærlig med han, men han var jo klar for det. Mm. Og det er dessverre, jeg hadde ikke noe å gjøre med det, men jeg tenker på at det, ja, hvis jeg kan, alle sammen kan på en måte oppnå drømmene sine og komme seg ut fra hullet de er og komme seg ut fra depresjonen og hele pakken. Mm. Så, fordi vi har jo en stor verden som venter på oss og masse opplevelser og masse fine mennesker som kan connecte med oss og inspirere oss. Vi var jo for to dager siden til en liten event, og det var veldig fint. 22 år fyr som var helt fantastisk fyr, og vi skjønte jo vi var på samme greie, selv om jeg er 11 år eldre enn han. Han er fra Cuba, jeg er fra Venezuela, vi har nesten det samme historie. Mm. Og han er veldig sånn på, sånn som jeg er. Og det er litt sånn, det var veldig fint å kunne treffe noen som ligner litt på meg i forhold til det. Mm. Så... Ja. Det er jo nettopp det jo, at man møter jo etter hvert og klarer å sildre litt ut av de menneskene man har lyst til å ha i livet sitt. Og, det stemmer det. Ja, det man har lyst til å fortsette videre på. Mm. Mm. Men, jeg vil fortsette å snakke om meg selv, men jeg vil snakke om meg selv faktisk når jeg oppnår de store målene som nå kommer. Og derifra vil jeg snakke foran millioner mennesker foran. Jeg har veldig lyst til det. Okay. Jeg har lyst til å spørre deg to spørsmål. Ja. Helt til slutt. Du får bare å M telles, så du får ikke lov til å si Men du får tre ord til å oppsummere deg selv. Hvem er du? Tre forskjellige ord. Inspirerende. Ok. Kjemper. Mm. Og så... pasiente. Sånn... Tålmodig. Spennende. Ja. Hvorfor tålmodig? Kanskje ikke
med det en gang iblant, men tålmodig. Absolutt ikke tålmodig. Hun skriver ikke på noen som helst måte til tålmodig. Null tålmodighet. Jeg skal fortelle deg hvorfor jeg tålmodig. Nå jeg spent. Hvor mange dager vi... Tok det for deg å få meg her? Aha. Ja, det var ikke nok dager. Det var ikke nok dager. Nei, for deg kanskje, men det fordi du vant til å få folk når du knipser. Det ikke så sykt unormalt å... Nei, det var ikke det. Ta Nei. Litt tid, tror du? Hør her. Veldig viktig. Jeg måtte vente 7 år for å få statsborgerskap I Norge. Mm, vet du hvorfor vi færre pinse da? Jeg måtte være tålmodig. Og så masse forskjellige ting har skjedd I mitt liv fordi jeg har fått, eller jeg har hatt tålmodighet. Masse. Så du har brukt opp på det? Og du har ikke noe igjen til meg? Nei, jeg bor med deg, det litt annerledes. Du har brukt opp det. Det så morsomt. Det så morsomt. Ok, du har 2 spørsmål til. Ja, 1 spørsmål til, men du har 3 svar. Ok. 3 ting du har lyst til å oppnå. Og 1 setning maks per ting. Ok. Bygge opp bedriften min. Produsere nok til oss. Hva vil nok si? Nok betyr at for å betale alt vi trenger å betale og investere. Egentlig investere og betale. Sånn. Investering og betaling. For meg vil gjerne det skal være sånn. Investering først og betaling av gjelden etterpå. Okay. Etter investering. Okay. Så det skal være 1% hver måned til dekke opp, eller fjerne borte der. Det det jeg tenker på. Det var en fin setning. Ja. Synes det. Og så faktisk... Egentlig, vet du hva? Jeg vil reise. Finally, yeah. Jeg føler at jeg har veldig lyst til å reise. Virkelig, jeg har veldig lyst til å oppleve. Jeg ikke sånn. Jeg må bare si det, jeg ikke sånn. Jeg vil ikke reise hele tiden, men jeg har jo den følelsen nå. At jeg har veldig lyst til å oppleve forskjellige kulturer. Men greia vi jo nå veldig åpne for å flytte. Sant? Mm-hmm. Og nå jeg I prosess med å lære meg engelsk. Mm-hmm. Jeg vil lære en annen språk. Eller en fjerde språk. Hva mer mulig? Det må vi faktisk sende til Ole Arvind. Ja. Hva mer mulig? Vi vet jo det. Veldig mye. Så. Og det... Herregud, dere må se på ansiktet henne. Herregud. Jeg veldig, veldig, veldig glad nå, fordi både altså opplevelser, reising, kultur, alt det her jo noe jeg har hatt lyst til hele tiden, og som Cesar har vært ekstremt sterkt imot. Vi har hatt noen runder på om vi egentlig kan være sammen, fordi målene våre for fremtiden der. Der var jeg ditt gammel. Men... Nå du mer åpen for det. Du har til og med begynt å være litt åpen for å få en van. Og kunne jobbe litt på van, være ute på reise, opplevelser, sånne ting. Men det jeg faktisk har lyst til å si, og nå... med mikrofon. Rett under kamera. Det som jeg faktisk tok meg her om dagen, fordi vi har jo begynt litt med eiendomsvideoer. Som ganske stilig. Vi snakket faktisk om det når vi skulle til USA. Fordi her trenger man jo ikke en utdannelse for å være eiendomsmegler.
Alle kan basically bli det. Men vi vil ikke være eiendomsmegler. Det akkurat det, fordi når, eller vi snakket jo om det når vi dro til USA. Så tenkte vi at okay, det hadde vært kult, vi kan se på muligheten for å bli realtors og bli eiendomsmeglere og sånn her. Og så kom vi hit, og en av syv mennesker her... Nei. Ikke en. Syv av ti. Nei. Jo. Er det faktisk det? Det var det. Jeg trodde også, jeg har sagt noen ganger, men jeg trodde jeg tok feil. Ok. I hvert fall det. Syv av ti, det jo helt insane. Men i hvert fall en av som... Nei. Ja, ok, et eller annet, et sykt stort navnnummer. Mellom 1 og 10 som har med 7 å gjøre. men det inkludert barn. Det inkludert alle som bor her. Så er det tallet her eiendomsmeglere. Og da tenker jo vi at vi må ta sjansen igjen og gjøre... Vi vil ikke være en del av den store konkurransen, men vi kan lage et produkt for det markedet der. Jeg vil fortelle det. Vi jo et par som veldig, hvordan kan jeg si det, lidenskapelige. Mm-hmm. Som lever med masse lidenskap. Ja. Og så vi har lagt en produkt som faktisk å lage video med lidenskap. Hvordan det? Jeg flyr droner og styrer på kamera, og du veldig flink til å snakke og showe litt stedet, ikke sant? Så i tillegg, og det det jeg sier, og jeg sier det med hele meg, det behind the scene du gjør det beste faktisk, det beste som, det beste verktøy faktisk vi har i dag på vår bedrift, rett og slett. Hvis det hadde ikke vært for det, vi hadde ikke fått allerede de kundene vi har fått. Og det veldig viktig, veldig, veldig viktig, så det, du har blitt ekstremt god på det. Og fra å ikke ville gjøre det til å faktisk være den beste. Så... Men i hvert fall det som jeg skulle si da, som jeg synes veldig stilig på grunn av, for jeg skulle egentlig ikke si hva vi driver med eller noe sånt, men vi var innom luksusleiligheter, eller hus egentlig. Nå har vi vært innom noen forskjellige skikkelig luksushus, og da vi to ble kjent, og der har vi gått gjennom mye, fordi du hadde ikke en så klar på en måte som business-strategi, sånn type fokus. Vi har gått gjennom mye, og det husker jeg fra mindset-goalene og sånne ting også. Hvor jeg har vært veldig på sett mål, sånne der type ting. Og målet ditt var å skaffe penger. Målet ditt var liksom veldig pengeorientert. Du ville ha mye penger, du ville ha mye luksus, du ville ha liksom ting. Men jeg vil ha det fortsatt. Ja, men... Nå kan det hende at du har glemt det her, fordi når vi har vært i de luksusstedene, jeg har lyst til å ha penger, selvfølgelig har jeg lyst til å gjøre masse kult, men når vi har vært i de forskjellige stedene her, så sa du det, og det for meg betydde mye, det var noe som liksom jeg så og beundret, fordi du gikk rundt der og så at wow, det her er drømmehuset mitt. Men det du fant ut fra å gå rundt der, var at du vil ikke ha det. Mm. Det er ikke det du vil ha, det er ikke det du blir lykkelig av. Akkurat. Jeg tenkte jo veldig mye på det, fordi å oppleve akkurat de store hos og sånne ting, gjør at vi kan identifisere faktisk hva er drømmen vår. Mm. Og hadde du blitt lykkelig av det på en måte, sånn som du kanskje har tenkt tidligere da. Det tenker jeg at det er en reality check som kanskje de fleste burde hatt, spesielt med det mindsetet at ok, hvis jeg får det så blir jeg lykkelig, hvis jeg får det så blir jeg lykkelig. Men så ser du det og så bare nei, det er ikke der det ligger. Mm. Men egentlig materielle ting har ikke gjort meg lykkelig, aldri. Og det ikke det som viktig. Jeg vil skaffe det fordi det et mål. Men det er ikke en resultat. Skjønner du? Det ikke den siste resultatet som gjør at det skal være lykkelig. Fordi, hva det siste resultatet for at du skal være lykkelig? Jeg vil ikke være der. Nå skjønner jeg. Jeg opplever jo veien. Det veien som viktig for meg. Deilig! Nå skjønner jeg. Alle opplevelser vi får.
Alle opplevelser vi får for å nå faktisk. Jeg har jo veldig lyst til en BMW M5 90, jeg vet, jeg husker ikke lenge greia. Oi, det som har vært på skapdøren din akkurat siden det. Forever. Akkurat det. Jeg har veldig lyst på det, men ikke fordi det skal gjøre meg glad. Jeg vet at en uke etterpå det skal være skitten, og sånn er det, det er en bil. Du skjønner, det er jo det. Det betyr ikke gleden min, det betyr ikke det. Det kan bety for eksempel, vet du hva, Isabella, Matteo og Signe sitter her, vi skal kjøre fort i en bane der og ha det gøy sammen. Mm. Det er opplevelse sammen, du skjønner. Mm. Det trenger ikke være i den bilen. Mm. Det kan jo bare gjøre et sykkeltur, for eksempel. Jeg har jo hatt veldig fine sykkeltur med barna mine. Det har vært veldig fint, helt fantastisk. Mm. Og det er akkurat det jeg tenker på. Det er ikke materielle ting som gjør meg glad. Jeg vil ha materielle ting fordi det er en modus, hvordan kan jeg si, det er en modus for å måle målene dine. Jeg vet ikke hvis jeg klarer å forklare meg riktig. Men at det er en målestokk på en måte på veien ditt da. Men det er noe av det som du har sagt og som jeg også synes er veldig fint, det er jo det, og jeg har jo aldri hatt lyst på barn, men det er ingenting som rører meg like mye faktisk som det likevel. Og det at hovedmålet ditt egentlig, så vidt jeg ser det, i hvert fall det du har sagt mest, er jo at det du virkelig ønsker deg er at du skal ha nok penger til å ta med barna dine hit og kunne si det at vær så god, du er fri, ta og gjør alt du vil. Du kan få alle ballonger til $300 og gjøre alle de teite dyre tingene som du måtte ønske da. Jeg har rett. Og, ja. Men jeg ser jo det når vi opplever her Orlando. Når vi har vært i Disney, når vi har vært i... Ikke Disney da, men rundt Disney. Og Universal og sånne ting. Det der gir meg nada. Ingenting. Jeg har null følelser og null knyttinger til sånne steder. Men, du har det når du ser meg i deg. Nei, ikke det hele tatt. Jeg bare hater at du blir sånn. Det må jeg bare si. Og det eneste jeg tenker på, det hadde vært ekstremt fint å ha barna mine her. Fordi det er det jeg tenker på mest. Hvis jeg ser en glede av barna mine er der og har ekstremt fint og wow. Det er den tanke jeg har, du skjønner, i meg. Barna mine. I det stedet der. Ikke fordi jeg ønsker å dra dit, fordi jeg har virkelig ikke lyst til å dra til Disney eller Universal. Og støyke for å oppleve greier der. Det har ekstremt lite tålmodighet til det. Jeg har veldig mye tålmodighet på andre ting, men ikke for det. Du har veldig lite tålmodighet til alt. Sorry baby, men det er sånn bare. Men jeg tror vi må nesten slutte, fordi det er jo litt over en time, og virkelig, virkelig, det er jo masse ting som vi opplever her, både bra og ikke bra, men mest bra egentlig, det er det jeg føler da. Så folkens, gjerne følge med, vi har jo veldig mye store prosjekter som er i gang faktisk, som kommer, og vi har veldig, veldig, veldig... Dette er en av dem. Podcast? Ja, podcast, ja. Og virkelig, virkelig, jeg har veldig lyst til å fortelle dere når ting er i gang, og når vi får resultatene, da får vi virkelig muligheten til å showe litt. Så, Signe? Si mi amorcito. Det var det. Hvem er Cesar? Du får velge selv om han er en større drittsekk eller litt hyggeligere nå enn det du tenkte før du så dette her. Jeg er fortsatt en drittsekk. Det må jeg bare si. Han har arre på en isen sin som han prøver å få til å se ut som han er en badass. Men... Neida, det er jo hyggelig da. Iblant. Iblant. Han kan være hyggelig. Veldig, veldig hyggelig. Yes, jeg har klidt.
Yes, folkens. Tusen takk for at dere ser litt dette her, og så følger med litt våres YouTube-kanal, og like, kommentar, please, hvis dere har noen spørsmål til neste podcast. Bare eller ideer. Skriv litt, ja, for veldig. For eksempel til hva vi kan snakke om, og så videre. Ja. Vi I Orlando, så please, hvis dere har noen forslag på hva vi kan, på en måte, vi kan oppleve for dere, så dere kan komme hit. Oppleve gjør det, spør. Våre, så... Om vi kan lage noen pakker eller løsninger for å komme hit og få til det samme selv, eventuelt. Yes, vi her for dere, så please, like, følg med, så ses vi. Hvis du har lyst til å ta samme type utfordring som Cesar, helt på tampen her, deg selv med tre ord, målene dine, tre setninger. Skriv det I kommentarene nede, så det. Gjør det, så vi vil lese det, og så snakke bitte litt om det til neste podcast. Så, folkens, vi glad I dere, og ha det bra. Ciao, ciao, adios, goodbye. Mwah, mwah. Yeah.